Nå leder jeg da med 15 poeng over Ine som har 10 poeng. Og så det da delt tredjeplass, skråstrek sisteplass, mellom Espen og Camilla. Men selv om jeg leder, så slenger jeg ikke bena på bordet av den grunn. Det nå 4 oppdrag igjen, men det også antall klikk som avgjør hvem som vinner. Så jeg må da finne ut hvordan jeg kan fortsette å ligge på topp. Det derfor viktig å se på hvordan de profesjonelle bloggerne gjør det. Sånn som det ser ut her da, så gjelder det å skrive om noe man virkelig brenner for. Til nå har bloggerne fått satt skriveferdigheten sin på prøve, men denne uken handler om empati og medmenneskelighet. De har et helt døgn å utføre ukens oppdrag på. Gjør en god gjerning og blogg om det! Lykke til! Denne oppgaven her, det var rett og slett et stykke kake. Gode gjerninger er jo noe som jeg elsker å gjøre, som står mitt hjerte veldig, veldig nært. Det var en gang en liten jente, med musegrått hår, og poser så store som rimiposer i øynene. Uten humor og uten sjarm. Mens alle de andre jentene var ute og lekte, så denne jenta bare ut av vinduet, og så på de andre jentene som lekte. Til en dag hvor den mest populære jenta av alle, som var ganske lik en engel, tok hun under vingene sine og ga henne et verdig liv. Denne historien er helt sann, faktisk. Ja, denne historien her handler jo om Gro da, hvis ikke dere skjønte det. Og engel, det er meg. Og nå skal jeg lære Gro å stå på skøyter. Hallo! Hei, hører du meg? Hallo. Dere, nå ble det litt lyd. Jeg ser deg ikke ennå. Jo, der kom bildet etter. Hvem faen var det? Jeg trodde du bodde alene. Og han? Han er bare på besøk. Det er så utrolig varmt her. Det skulle bare visst. Så alle går egentlig rundt nakne. Ja, det er jo for så vidt sant. Det er jo ganske varmt nede. Å gjøre en god gjerning? Det finnes vel egentlig ingen gode gjerninger som ikke er egoistiske. Det beste jeg kan gjøre, det er jo å befri folk fra sin egen oppfatning om seg selv. Folk er jævlige, og noen trenger å fortelle dem det. Så, ja, hvis jeg skal gjøre en god gjerning, så får det bli min, da. Gleder du deg, Gro? Ja, men jeg har jo sagt det er en overraskelse. Se, det var det vi hadde festen til siden. Du har ikke invitert det. Den beste gaven jeg kan gi til noen er jo bare det å dele mitt talent. Jeg har invitert 3 av mine barndomsveninner, eller kanskje per dags dato vil jeg kalle dem for semibekjente, her på brunch. Og det de ikke vet er at de kommer her til på ganske falske premisser. Alle de jentene som kommer i dag, de har det som jeg liker å kalle dårlig nettvett. Så jeg tenkte at i dag så skal de virkelig få høre det. Så med andre ord så har du invitert dem for å kunne kjefte på dem? Nei, det er ikke det jeg skal bare fortelle dem hva som er akseptabelt å gjøre på nettet. Det vet jo du alt om. Ja, da var vi her da. Men skal vi ikke ha på skøyter? Nei, altså jeg tenker vi tar en dag med... Med tøytrening først. Ja. Lett som en fjær. Hører du bortover? Hører du det? Det er kjempebra. Det er kjempebra. Det er ikke min skyld at Gro ikke er noe naturtalent. Ikke engang Marit og Therese hadde jo klart å lære Gro å stå på skøyter.
Gulljentene våre, altså. Ok, jenter. Jeg har invitert dere til krisemøte. Rett og slett for å forklare dere litt om hva sunt nettvett går ut på. Vet ikke om dere kjenner igjen i det. Jeg har da meldt meg på et program der jeg skal lære aspirerende fektere å fekte. Det er da min gode gjerning. Jeg skal nå møte min første elev. He's sweating already. Mom's spaghetti, he doesn't know already. And can't remember what he wrote down. The whole crowd goes so loud. He opens his mouth, but the words won't come out. So he's choking now, everybody's choking now. Snap back to reality here. The ghost gravity, oop, the ghost gravity. No, he won't rhapsody. Hallo, folkens! Velkommen, velkommen! Hvordan har dere det? Bra? Ja. Selv har du tatt på deg godskjorta i dag, ja, lilla greier. Tatt på Oskar på forskudd, ja. Hvem kommer fra dere da? Du har ikke kommet fra du? Klæbu. Klæbu, ja. Altså, hva er greia med telefonselgere, liksom? Ja. Så hva er greia med flymat, liksom? Hvor mye tror dere en isbjørn veier? 240 kilo? 400? Er nok til å bryte isen? Altså, latteren satt jo løs da, for å si det sånn. I dag føler jeg at jeg har gjort en veldig god gjerning da. Jeg har bare spredt glede, liksom. Så det er jeg ganske fornøyd med. Kjersti, denne går spesielt til deg. Vet ikke om du har merket at du har fått færre venner på Facebook i det siste. Men uansett, det kan ha noe med de ræva statusoppdateringene dine gjør. Vet ikke, men jeg gir i hvert fall blanke hva du fikk på eksamen. Og han er kjæresten din, han gir deg også faen i. Og strengt tatt, kos, det er vel bare bartenderskolen som holder til der. Susanne, bare fordi at du har silikontits, så gjør ikke det deg til noe glamourmodell. Og det albumet ditt, Me, Myself and I. Bare fordi du har den titelen, så trenger du ikke å gjøre alt selv. Arne, ingen unger under ett år er pene, og det er i hvert fall ikke din. Vet du hva det der skumle 3D-ultralydbildet som du drev og postet på Facebook? Det har holdt meg våken i flere netter. Da har du klikket for henne igjen. Ja, jeg merket at jeg savner den gode perioden, men skulle jo bare ikke sa noe. Og så var det en gang, så skrev hun noe sånn kjempeteit om Valentine's Day, men så var hun ute med Alexander den dagen, for jeg så hun. Men jeg synes at ungen din er skikkelig, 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 skikkelig dritsøt. Takk. Ja, jeg synes at bildene dine er veldig bra bilder, da. Jeg synes det er ganske interessant hva du spiser til middag på statsoppdateringene. Så bra. Og jeg var sikkert bare skulle gjøre det. Hei. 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 Jeg må hente Lukas i barnehagen, da. Ja, men det er det to... Nei, jeg har mye å gjøre. Det kan jeg ikke. Jeg må. Ja, men jeg har ikke gått og snakket om Twitter enda. Veldig bra! Hvis jeg skulle gitt deg en karakter nå, så ville det blitt en D. Og det er ikke dårlig for å være første gang. Jeg ga en D for fekteferdigheten, men hun får en A for smidighet og eleganse. Måten hun svingte den korden på. Over til noe helt annet, så ble jeg litt sånn svett i hendene under timen. Jeg fikk også litt høyere puls, og hadde en litt sånn rar følelse i magen. Jeg tror kanskje at jeg brygger på noe. Jeg tror kanskje jeg må ta meg en tur til legen snart. Problemet til de jentene her, det er jo det at de har bygd seg opp en slags fasade. Men det er ingen av de her som er sånn som vi prøver å fremstille seg på bloggen sin. Vet du hva, du har faktisk blitt verre etter den konkurransen. Hva faen er det du snakker om? Før var det bare sinne av bloggen din, nå er det sinne av noen kamera her. Nei, du får ringe meg når de har gått. Alex. Empati er ikke for alle, og vi kan trygt si at de empatiske antennene ikke er til stede hos alle bloggerne. Deltakeren som har den lengste hjelpende armen, og dermed vinneren av oppdraget er... BK. BK leder om 57,5 poeng, og begynner å dra fra de andre deltakerne. Det ser ut til at kalkulasjonene mine stemte. Å blogge om noe man brenner for, det lønnes alltid.
Jeg blogget om fekting og vant igjen. Takk for inspirasjonen, Boe. Altså, jeg skjønner ikke denne konkurransen her. Det er sånn... Jeg er jo en veldig flink blogger som har blogget veldig lenge, og han som driver og vinner hele tiden, han har jo en veldig, veldig utrolig kjedelig blogg. Ingen bilder, helt svart bakgrunn, bare utrolig ekkel. Er vi i bakventland, liksom? Jeg skjønner ikke det her. Det blir litt sånn... All I want is a proper cup of coffee, brewed in a proper cup of coffee pot.